time for me to take it. I'm the boss right now, not gonna fake it. Now when you go down, cause this is my game, and you better come to play. So you say I'm complicated, that I must be out of my mind. But you had me underrated, rated, rated. What's wrong with being, what's wrong with being, being confident? What's wrong with being, what's wrong with being, what's wrong with being confident? Hva heter du? Johanna heter jeg. Du obviously a great singer. Så det men det rushet litt på, litt, det dyttet litt på mer enn det egentlig liksom bare fløyt, eller var en flow da. Det har kanskje litt med låtvalg å gjøre, men sånn er det. De gjorde absolutt alt som du skulle. Men du hadde mer stemmen og performancen enn selve formidlingen og overbevisningen i dag. Og det var grunnen til at jeg aldri ble helt dratt med. Men stemmen er det ingenting å si noe på. Det var en fantastisk performance, det var det.